President, det 15 år siden vi sist hadde en stortingsbehandling av naturmangfoldspolitikken i full bredde. Jeg vil takke Energi- og miljøkomiteen for et grundig og godt arbeid med behandlingen av meldingen. Meldingen og behandlingen av den legger et godt grunnlag for et langsiktig arbeid med å ta vare på norsk natur og for at vi når våre nasjonale og internasjonale mål for naturmangfold. Heldigvis situasjonen for naturmangfold i Norge på mange måter mer positiv enn i andre land. Naturindeksen for skog viser en svagt økende trend. Økt innsats for skogvern og skogeiernes avsetting av nøkkelbiotoper i skog med på å bedre tilstanden i norske skoger. Tilstanden i elver og innsjøer mange steder for dårlig. Alle landets vannregioner har laget vannforvaltningsplaner, slik vi forpliktet til etter EUs vanndirektiv. Vi gjennomgår nå alle disse for å sikre at de gir god nok miljøforbedring og en riktig fordeling av tiltak mellom sektorer og regioner. Økosystemene våre skal brukes bærekraftig, men det ikke gitt at alle har samme oppfatning av hvor grensen for bærekraft egentlig går. I meldingen varsler regjeringen derfor at det skal lages klare faglige kriterier for hva god tilstand betyr i de ulike økosystemene. Og så vil regjeringen utvikle forvaltningsmål med utgangspunkt i dette faggrunnlaget. Meldingen presenterer skreddersydde løsninger for de ulike økosystemene. Et eksempel systemet med forvaltningsplanene for norske havområder. Jeg ser at en samlet komité har kommet frem til en god løsning for oppdatering og revidering av havforvaltningsplanene. Når det gjelder forvaltningsplanen for Norskehavet, mente regjeringen at det ikke var behov for oppdatering nå. Jeg registrerer at komiteens flertall likevel ønsker det, og skal sørge for at det skjer. President, regjeringen vil sikre at ikke truede arter og naturtyper forsvinner fra norsk natur. Jeg legger merke til at det i mindretallsforslagene i innstillingen pekt på mange enkeltarter eller naturtyper som kan være kandidater til å bli prioriterte eller utvalgte. Det tar vi med oss i det videre arbeidet med utviklingen av faggrunnlag for arter og naturtyper i tråd med strategien i meldingen. Det positivt at komiteen fremhever betydningen av en kunnskapsbasert forvaltning av natur. Et økologisk grunnkart, jevnlige oppdateringer av Artsdatabankens rødliste og svarteliste og overvåkningen av norsk natur viktige elementer i dette. Vi skal bevare et representativt utvalg av norsk natur. Regjeringen og samarbeidspartiene har allerede gitt skogvernet et stort løft de siste årene. Jeg glad for at alle partiene, med unntak for Senterpartiet, har samlet seg rundt et langsiktig mål om 10% skogvern. Det viktig at de private skogeierne med på dette løftet gjennom det gode samarbeidet om frivillig skogvern. Vi vil følge opp Stortingets forventninger om en plan for det videre arbeidet med marint vern. President, tap av naturmangfold også en global utfordring. Visjonen for 2050 i EUs 7. miljøhandlingsprogram å leve gode liv innenfor planetens økologiske grenser. Dette vil kreve at varer og tjenester produseres med lavere klimagassutslipp, materialbruk og belastning på naturmangfoldet. Nå onsdag reiser jeg til Nairobi for å delta på FNs miljøforsamling. Jeg vil særlig følge opp der saker om marin forsøpling og mikroplast, som betyr mye for naturmangfoldet i havene, og hvor Norge har tatt en lederrolle. Og jeg vil følge opp arbeidet for å sikre verdens pollinerende insekter. Internasjonalt samarbeid avgjørende for å løse miljøutfordringene, og Norge vil fortsette sin aktive deltakelse i dette. Det blir replikkordskifte begrenset til 5 replikker, og første replikant representanten Marit Arnstad. Arnstad, vær så god. President, det mange ting jeg kunne ha tatt opp, blant annet at eiendomsrettighetspartiet Høyre og FrP går inn for 10% skogvern. Men jeg skal ta opp en helt konkret problemstilling med statsråden i stedet, og det det jeg var opptatt av i mitt innlegg, nemlig etablering av Jomfruland nasjonalpark, som nå kommer til å bli avgjort av regjeringen, og der kommunestyret i Kragerø enstemmig har behandlet det i februar i vår og kommet med et par viktige moment. Det ene handler om at lokalsamfunnet må være representert i de ulike organene knyttet til nasjonalparkstyret, og at du eventuelt får en grunneierstyrt forvaltning av verneområdet. Og det andre det faktum at kulturlandskapet Jomfruland også må ivaretas. Altså at det tradisjonelle jordbruket, slåtting og beiting og
skog må få lov å kunne ivaretas også innenfor nasjonalparken. Hvordan vil statsråden følge opp dette enstemmige vedtaket fra Kragerø kommunestyre? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, vi legger til grunn at opprettelse av nasjonalparker forutsetter og oppnår bedre resultater hvis man har lokal enighet. Det skal dog ikke komme på bekostning av de kravene som må stilles til kvaliteten i nasjonalparkene. Forslagene om opprettelse av nasjonalparkene i Jomfruland og Raet er i god prosess. Vi følger der den fremdriftsplanen som ble laget i 2012. Det innebærer at det vil bli fattet vernevedtak for disse nasjonalparkene høsten 2016. Forslaget til Jomfruland nasjonalpark klargjøres nå i Miljødirektoratet og vil bli oversendt departementet for sluttbehandling sannsynligvis før sommeren. Og vi kommer naturlig nok til å vurdere de klare lokale innspillene som har kommet i denne sammenheng. Neste replikant er representanten Åsmund Aukrust. Aukrust, vær så god. Ja, la meg takke statsråden for et godt innlegg. Jeg synes det er lett å slutte seg til alt det som ble sagt i ministerens innlegg. Og også glad for å høre det konkrete svaret på spørsmålet fra Marit Arnstad når det gjaldt tidspunkt for beslutning om nasjonalpark. Jeg mistenker jo at ministeren er godt fornøyd med mange av de vedtakene som gjøres i Stortinget i dag, og det får vel bare være en oppfordring til ministeren å fortsette å legge frem saker for Stortinget, og så skal et stortingsflertall hjelpe han å gjøre miljøpolitikken i Norge sterkere. Mitt spørsmål det handler om skogvern. Stortinget gjør i dag et klart vedtak, som er et prinsippvedtak som samler et veldig bredt flertall i Stortinget. Men mitt spørsmål til statsråden er om han kan si noe om hva slags tidsplan han tror er realistisk. Hvor lang tid vil det ta, tror han, å nå målsetningen om en 10% skogvern, og om han er enig, for å ha en snill inngang på spørsmålet, om han er enig i at dette forutsetter økte bevilgninger over statsbudsjettet i forhold til hva vi har sett tidligere. Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, la meg si at jeg er meget godt fornøyd med det vedtak som er fattet om skogvern, og jeg må også bare få understreke at frivillig skogvern er en metodikk som har vært vellykket, og som respekterer grunneiernes interesser og eiendomsretten, for å gi et svar til en annen enn replikanten. Det er helt åpenbart at skal man lykkes med frivillig skogvern, så må virkemidlet være penger til dette. Og der har vi altså fra regjeringens side, sammen med samarbeidspartiene, økt tempo i skogvernet markert. Det er viktig å konkretisere et mål. Gjennomføringen i praksis beror naturlig nok på midlene. Og i de 3 budsjettene under denne regjeringen, i samspill med samarbeidspartiene, så er det satset totalt 1046 millioner kroner på skogvern. Det er mer enn dobbelt så mye som de 3 foregående årene under den foregående regjeringen, så vi er godt i gang. Aukrust, replikk nummer 2, vær så god. Jeg synes jo egentlig ikke at jeg fikk et svar på spørsmålet mitt, for mitt spørsmål var om man kunne si noe om tidshorisonten. Hvor lang tid ønsker ministeren å legge opp til at det skal ta å nå Stortingets mål i dag? Og så må jeg jo bare få lagt til at i disse skrytetallene om hva regjeringen har gjort på skogvern, så er det jo et stortingsflertall som skal ha den fortjenesten. Regjeringen foreslo i sitt første statsbudsjett som de la fram i 2014, foreslo de altså å kutte 2/3 av skogvernet. Det var det regjeringen ønsket. Heldigvis fikk ikke Tine Sundtoft, din forgjenger, eller statsrådens forgjenger, gjennomslag for det, men det er det ikke Høyre og Fremskrittspartiet som skal ha fortjeneste for, det er det tvert imot Venstre og Kristelig Folkeparti som skal ha. Derfor så er det et veldig viktig spørsmål om statsråden nå mener at dette er et marsjordre for å øke bevilgningene, og i så måte gi han drahjelp opp mot Siv Jensen. Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, jeg understreket at det er regjeringen sammen med samarbeidspartiene som har stått for økningen i tempoet i skogvernet, og det er en linje som dette 10%-målet forutsetter at vil kreve at vi viderefører. Hva som så skjer i budsjettene fra år til annet, det beror jo på konkrete prioriteringer i Stortinget fra år til annet, og hva
regjeringen finner rom til gitt rammene i budsjettet. Men det helt klart at det 10%-målet, som nå har en bred tilslutning i Stortinget, det en viktig konkretisering, det en ytterligere forbedring av naturmangfoldmeldingen, og den vil stille naturlige forventninger til at den økte satsingen på skogvern videreføres i de kommende årene. Når man vil nå det 10%-målet, synes jeg ikke det grunn til å spekulere om, og det da også slik at stortingsflertallet ikke har satt noe tidspunkt for oppnåelse av dette målet. Neste replikant representanten Nora Elvestuen, deretter Heikki Eidsvoll Holmås. Elvestuen, vær så god. Ja, president. Venstre er også veldig fornøyd med det 10%-målet for skogvern, og det riktig at gjennomføringen den vil handle mye om midler i statsbudsjettet til frivillig skogvern, en ordning som fungerer godt. Men staten jo også skogeier, og de borgerlige partiene har jo også budsjettet for i år blitt enige om at man skal gjennomgå Statskogs arealer på nytt for å se på nye verneområder. Og da blir mitt spørsmål synes statsråden det naturlig da at når den bestillingen går til Statskog, at Statskog ser på sine skogsområder og da opp mot det 10%-vernet som vi nå vedtar, sånn at Statskog da kan vurdere hva som deres naturlige andel i et sånt mål. Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, det et veldig klart vedtak og en tydelig beskjed Stortinget gir i denne innstillingen med et mål om vern av 10% av skogarealet. Og gitt at, som representanten Elvestuen sier, frivillig vern av privateid skog og vern av skogområder eid av Statskog, som hovedvirkemidlene, så vil dette også måtte tas videre av Statskog, hvor vurderingen av hvilke statlige skogområder som naturlige for vern, må ta opp i seg dette 10%-målet. Igjen, hvilke konsekvenser det vil få år om annet, det for tidlig å si, men dette målet en veldig tydelig marsjordre. Og neste replikant representanten Heikki Eidsvoll Holmås, og til slutt Per Olav Lundteigen. Holmås, vær så god. President, jeg skal komme mer tilbake igjen på skogvern litt senere i et senere innlegg. Jeg også veldig fornøyd med, og jeg veldig glad for at også statsråden veldig fornøyd med, at vi har satt dette 10%-målet. Og alle enige om at det i hovedsak skal nås gjennom ulike former for frivillig vern, men som sagt, det kommer jeg tilbake til. Men jeg har et spørsmål, fordi at det noen som har prøvd å skape tvil om hvorvidt dette vernemålet dreier seg om produktiv eller uproduktiv skog også skal regnes med. Nå det jo sånn at når det gjelder både det frivillige vernet, så jo det frivillige vernet som gjennomføres, det jo i all hovedsak produktiv skog, og det jo også det vi teller, og som Miljødirektoratet teller på sine sider. Så jeg skulle bare be statsråden bidra til å rydde all tvil av veien om at når vi snakker om et 10%-mål for verning av skog, så det den produktive skogen vi snakker om. Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, når det gjelder dette Aichi-mål 11 om skog, så det jo slik at det formulert slik at det inkluderer all skog, også uproduktiv skog. Og det derfor vi fra norsk side i rapporteringen på dette målet oppgir tall både for samlet skogareal og for produktiv skog, og det det vi har lagt opp til i meldingen. Men så må vi også skille mellom hva vi rapporterer internasjonalt og hva som vektlegges i praktisk norsk skogvern. Og det ikke noen tvil om at den produktive skogen klart viktigst for naturmangfoldet. Det heller ingen tvil om at den produktive skogen også klart underrepresentert i skogvernet hittil. Så fra et faglig perspektiv så det viktig at vi i det nasjonale skogvernarbeidet har en sterk oppmerksomhet på den produktive skogen. Det gjelder selv om det målet som nå settes et mål for vern av totalt skogareal. Og siste replikant representanten Per Olav Lundteigen. Lundteigen, vær så god.
Vern av landarealer, det å ta arealer ut av produksjon. Det ikke min definisjon, men det tidligere landbruksminister Johan C. Løken sin definisjon. Det som blir spørsmålet da grunnlaget for å ta arealer ut av produksjon. Senterpartiet står på at det skal være et vitenskapelig grunnlag, det skal være etterprøvbart, og det skal være åpne registreringer, sånn at vi kan sikre her prioriterte arter og trua naturtyper. Altså, et klart vitenskapelig grunnlag, klare formål. Statsråden enig i det, at det det kunnskapsbaserte vernet som skal legges til grunn, og at det overordnet prosentvern? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. Med et prosentmål for skogvern så kommer vi til å forholde oss til et prosentmål. Men det også klart at når man skal velge ut skog for vern, så må man legge stor vekt på kunnskapsgrunnlaget og på at man velger områder som viktige for naturmangfoldet. Norge ligger internasjonalt etter. Vi har vernet 2,9% av den produktive skogen. Det relativt lavt sammenlignet med mange andre. Og det derfor det arbeides mye både med frivillig vern og med vern av skogområder eid av Statskog. Det gjøres på et faglig grunnlag, og det en tilnærming vi vil videreføre også med et prosentmål i ryggen.